En. To. Kjør! Da kommer vi av gårde med det sjunde løpet, vårt travlagsløp. Vi har en Kydja Fårekål som er fra 1100 meter. Så kommer de der bak nummer 4 Gorda Surprise. Passerer tre baby fra Hauge, så har vi 5 Navagosiens Harry. Det er nummer 1 Kydja Fårekål som er først inn på den første svingen. Noen lengder foran 4 Gorda Surprise. Så tre baby fra Hauge, 5 Navagosiens Harry der bak, 6 Tomtebo Isabel. Gjennom den første svingen nummer 1 Kydja fra Årekål. Det er nummer 4 Gorda Surprise er den som er nærmest. Der bak godtgående 6 Tomtebo Isabel. Så har vi nummer 3 BB fra Hauge, 5 Navagosiens Harry. Kommer her straks ut på den siste borte langsiden i fin fart der bak 6 Tomtebo Isabel. Flyr fort nå, 6 Tomtebo Isabel er i ferd med å passere de fleste. Passerer nå straks også en Kydja Fårekål og nummer 4 Gorda Surprise. 6 Tomtebo Isabel har hentet sitt tillegg. 600 for mål er den først. 6 Tomtebo Isabel. Malin Konglevold Marøy som sitter opp her straks inn på den siste svingen og har passert alle. Og har forlatt konkurrentene der, en Kydja Fårekål nærmest sammen med 4 Gorda Surprise. Lenger ned så ser vi 3 baby fra Hauge og 5 Navagosiens Harry. Rundt den siste svingen nå med ledende 6 Tomtebo Isabel. 6 Tomtebo Isabel som har fin stil på det her. Vi har bra fart lenger bak også 4 Gorda Surprise. Oppe som andre har passert 1 Kydja Fårekål. Kommer her nå straks ved utgangen av svingen nå, så er det bare oppløp igjen nå for nummer 6 Tomtebo Isabel. 6 Tomtebo Isabel som har drøyt 200 igjen her. Har vel dette under kontroll der bak, så jobber han på nummer 4 Gorda Surprise med Emily Henanger Lunde. Stykker ned til en Kydja fra Årekål. Her cirka 100 igjen, så er det helt klart for 6 Tomtebo Isabel. 6 Tomtebo Isabel som bare fosser under her til slutt. Kommer til å vinne dette hele enkelt. 6 Tomtebo Isabel går under her den siste biten og tar seg av vårt travlagsløp. 6 Tomtebo Isabel og Malin Konglevold Mari. Der bak så er det 4 Gorda Surprise som er andre. Så er en Kydja fra Årekål. Så er det en bit ned til de to neste. Malin Konglevold Marøy, dette gikk jo som en vinnende her. Ja. Var det gøy? Ja. Fortell hvordan du føler seg å sitte bak i den farten der. Det føles veldig bra for det første gangen. Ja, du dro på allerede i første svingen, og det så ut som du aldri hadde gjort annet enn å kjøre på den i. Ja. Dette ga mer smak. Ja. Veldig bra.